Hallo, god folk, YouTube. Mitt navn er Jakob, Redditation Norwegian. Og ja, jeg er tilbake igjen med en ny commentary. Denne gangen skal jeg snakke om 2012 og hva folk forbinder med det. Liksom, hvordan liksom, det er forskjellige måter hvordan jorden går under. Så ja, det skal jeg forklare om i dag. Og så skal jeg snakke litt om gameplay starten da, så dere liksom, jeg kan liksom få oppsummert litt av det. Altså, jeg skal snakke om i dag, så skal jeg også snakke om sånne live streams. Ok, først skal jeg liksom, ja, det her gameplay er liksom en MK14, kjempebra MK14 match. Det er en MK14 med ACOG, det er en av de yndlingsvåpene mine jeg kan bruke. MK14 er så deilig å bruke. Jeg elsker det våpenet, og hvertfall med ACOG, det er liksom, det zoomer bra, men det zoomer ikke for mye, så du får liksom mer range enn det du allerede har. Men så trenger jeg bare noen ganger, trenger du bare 2-3 skudd for å drepe. Og hvis du bare har position, bra nok position, så treffer du nesten med ACOG hele tiden. Og så, som jeg sa, fordi du ikke har for mye sikte, så treffer du veldig ofte på den close range også. Eller i hvert fall mid range, og så long range også. Så det er perfekt gun til å bruke på sånne maps hvor det er litt lang, hvor det liksom er litt sånn long distance eller mid distance fra bygninger. For eksempel, jeg vil ikke foretrekke å liksom si at du skal bruke det på dome, fordi at dome har en veldig, det kan komme liksom folk rundt hjørnet hele tiden. Du kan bruke den, men da vil jeg heller si at red dot sight er bedre. Ja, i hvert fall så bruker jeg killstreakene Predator, attack helikopter og payload, så får jeg payload på slutten av matchen her. Og jeg gjør faktisk noe veldig dumt på slutten av runden her. Jeg kaller det en attack helikopter, men det er sånn 30 sekunder eller 40 sekunder igjen. Og det er ikke, jeg kunne liksom fått mye flere kills på det. Men det som var bra var at jeg holdt dem unna bomben, for jeg tror de visste at hver gang de løp inn i bomben, så ville dø eller takle helikopteren min, for den holdt seg noenlunde over bomben eller rundt der ved bomben. Så ja, det var ganske greit. Så og så, ja, la oss bare komme i gang med commentaryen for, om hva det var 2012, for nå har det gått 2 minutter. Og faktisk, grunnen til, jeg bare sier en fortsatt ting, det var liksom, jeg gikk 53-11 på den matchen her, derfor jeg sa det var ganske bra match, så ja. I hvert fall, 2012, folk forbinder med 2012 med at, ja, Doomsday, eller Dommedag, eller i hvert fall, i så fall så kaller de det 2012. 21. desember i 2012 har de, Mayan-dierne, liksom sagt at Maya-indianerne sagt at verden vil gå under, eller i hvert fall kalenderen deres tar slutt. Og da har de forutsett at da går verden under, siden de har ikke lengre, ja, kalenderen er liksom ikke, det er ikke lenger med flere dager på kalenderen, så derfor vil liksom verden gå under, tror de da. Og folk har trodd på dette bullshitet her, som jeg ikke helt skjønner hvorfor. For at hvor stor sannsynlig er det akkurat at den kommer til å eksplodere, at verden kommer til å gå under akkurat 21. desember 2012. Men det er liksom forskjellige måter verden går under. For eksempel, verden kan gå under sykdom, altså for eksempel det kommer spre en sånn sykdom den 12. desember, som faktisk går over, som sprer seg veldig, veldig fort, som for eksempel er allerede på vei over verden hele liksom på liksom 2 uker, så det liksom kommer den 21. Så bare står det der, ja, de hadde vel rett da, så ja. Men verden kan jo gå under på mange måter, sånn som verden kan gå under ved at verden, for eksempel sola kommer for nærmere eller et eller annet, sånn som man sa på 2012, hvor verden begynner bare å sprekke, det kommer mange jordskjelv, hvor liksom jorden bare sprekker i filebiter, liksom. Og det kan også være sånn som zombie apocalypse, verden kan gå under fordi at det kommer en sykdom, som gjør at, som gjør en sykdom, som gjør at de dabber, så tenner hjernen seg igjen, så er de bare som sultne på kjøtt, menneskekjøtt, eller hjerner, som faktisk er noen film, er at de er liksom, de er jo etter hjernen deres, og ikke selve kjøttet, bare hjernen. Det skjønner jeg egentlig ikke, jeg har ikke forstått det nå. Men i hvert fall så, ja, verden kan også gå ned en sykdom eller radioaktiv avfall, eller radioaktivitet i jorden, for eksempel, at noen graver for noe, for eksempel noe mat, som blir syke, så smitter vi hverandre, så går det en sånn epidemi over hele jorden, så bare, ja, dabber vi alle sammen. Kan også skje, men jeg tror ikke akkurat at det vil skje i 2012 da, i hvert fall. Da skal det i hvert fall være om 20 år, eller 50, eller enda mer, det kan skje når som helst, vil jeg egentlig si. Men jeg vil si sånn, jeg er ikke forberedt, hvis det skjer 21. desember da, og det faktisk er riktig, at de faktisk forutsetter at det skal skje, og liksom verden går under 21. desember, da blir jeg sånn skeptisk egentlig, sånn, hva i helvete har de gjort her, hvordan, da må vi liksom vite litt mer, hvordan søren de har fått vite, eller hvordan liksom, hvem lagde kalenderen, for at, ja,
I hvert fall, de kan vi jo ikke gjøre da, for at, da er vi sikkert dabbe alle sammen, så litt waste. Men i hvert fall, jeg tror ikke det vil skje, men hvis det vil skje, så ja. Og sånn, det som er så typisk, jeg tenker meg, jeg tenker på 2012, tenker jeg mer på film, sånn, hvor verden går under og begynner å ryste, eller den der apocalypse der, eller et eller annet, sånn, verden begynner å få jordskjelv. Og det er jo en venn som prøvde å være litt morsom her, ja. Mm. I hvert fall, så den der apokalypsen, den liksom skjer at folk liksom... Hvis du tenker noe om, vil du noensinne, for eksempel film hvor de sier sånn her, hvor de legger seg ned, hvor det kommer jordskjelv, og det kommer sånn her bunker med sand, eller et eller annet jord og steiner bak dem, og det bare ruller mot dem. Har du sett den, hva heter den da? Ja, jeg husker ikke hva den heter, en eller annen film, i hvert fall det kommer bare sånn bunker med stein og sand. Mot dem, det kommer rullende mot dem, og så setter faren seg ned sammen med moren, ber moren løpe alt hun kan, og rekker ikke å se farvel til barnet engang. Faren sier at til ungen at de må løpe alt de kan, men det blir vanskelig med han er på slep, og så fordi at de rekker ikke, da ingen overlever, så ender med at moren tar sønnen på fanget, eller tar sønnen på skuldrene og løper alt hun kan. Hvordan, den der dramatiske scenen hvor de sier jeg er veldig stor fan av film og sånt, men den dramatiske scenen hvor de for eksempel sier leave me instead, det der hvor at take him with you and leave me instead, den der, og det, hvor man, den lange scenen de bruker alle tider på å si ha det, og så ingen overlever fordi at de liksom take me instead og så da no og alt sånt, og jeg bare hva faen skjer da, og så overlever det, ender med at de alle tre overlever likevel. Det er noen ok. Men det jeg ville trodd, det kommer aldri til å skje, for hvis det kommer en sånn der jordskjelv og et eller annet, hvor du må løpe som bare faen, jeg tror jeg bare at de bare sier sånn tungen, vi blir sanket av deg, du må bare bli her eller løpe så mye, men vi kan ikke vente på deg, vi vil alle dø, sånn, så. Og da vil de liksom la ungen sin være, eller bare løpe, eller så vil de i hvert fall bli med ungen, stå stille og vente til Steinberg knuser dem, enten sånn, jeg tror ikke at noen vil ha at dem, jeg tror ikke noen akkurat ville stått, liksom, latt ungen, hvis de løper og så ungen sanker dem, og de bare står og venter på ungen, liksom. Som en varm sommerdag, og så bare står vi og venter på ungen for å løpe med oss. Det kan hende at ungen er stor, men sånn, for eksempel en femårig baby løper, eller en femårig gutt eller jente løper ikke så veldig fort akkurat. Så det kan bli problematisk å stå og vente på henne. Må det komme en sånn steinhaug, eller et eller annet jordskjelv du skal komme deg unna. For eksempel, men ja, jeg vet ikke. Jeg får spørre, ville du... Hvis du hadde en unge på slep som var din, eller for eksempel din bror på slep, og han ba deg gå fra han. Nå kan jeg prøve det, nå kan jeg gjøre det. Nei, hvis broren din på 5 år så at han sanket deg ut, og du ikke ville overleve hvis han fortsatt sånn, og du så og ventet på han. Ville du da, hvis han sa til deg, du kan gå, du kan la meg gå, jeg vil dø uansett. Ville du da løpt fra han, eller ville du ventet på han? Ja, det er liksom sånn, ja, ville du gjort det, eller ville du ikke gjort det? Ditt valg er ditt. Men i hvert fall så oi, har jeg snakket så mye langt annet. I hvert fall så jeg er på en måte klar. Jeg skal liksom sitte og vente 21. mars, hva faen, 21. desember. Og så skal jeg skal selvfølgelig også være med familien min da, siden det er jul da, men jeg skal i hvert fall vente. Se på, og så skal jeg le NASA inn i, nei, jeg mener le Maya indianerne inn i trynet. Nei, hvis det ikke skjer da, hvis det skjer så bare fuck my life, og så. Men jeg tror ikke, sånn, det er så usannsynlig, verden er ganske stabil nå, da. Og det virker så usannsynlig at den plutselig, den 21. desember, skulle bli ustabil, og plutselig bare krasje sammen. Og ja, men det er liksom, forskjellige synspunkter på saken. Sånn som NASA har faktisk betalt milliarder av kroner for å bevise til folk som er godtroende og tror på at Maya-indianerne har riktig, eller har rett, og at de liksom, betalt liksom flere milliarder kroner for å besvise til disse Maya-indianerne, eller til disse godtroende, at det ikke kommer til å skje. Og liksom, de må betale så mange penger for å liksom vise at det ikke kommer til å skje, men de må liksom, de må vise det på en sånn måte at de ikke oppdager hvordan de liksom hemmeligheter. NASA har jo hemmeligheter, eller liksom secrets da, og så må de liksom ikke ja, i hvert fall release disse secrets da til liksom public.
ja, så det som man må betale sykt mange penger for å bevise på en ordentlig måte at verden ikke går under. Og det er sykt vanskelig og sånt. Og de sitter folk og tror fortsatt på at verden går under. De tror ikke på NASA, så sitter man der. Waste of money. Det er pengene du kunne liksom fôre Afrika i liksom så mange år, og så velger de å bruke det på å bevise det der. Men altså, jeg kan snakke om stream skikkelig fort kort nå. Jeg har liksom 30 sekunder. Jeg hadde stream på fredagen, jeg håper folk så på den. Og jeg hadde stream på den 15. april. Jeg kommer til å ha mange flere streams hver helg, unntatt denne helgen her, fordi jeg skal på konfirmasjon. Kan jeg få presset inn en stream, men da blir det på... Det vet jeg ikke, det blir med norsk, da tror jeg det blir uten snakk, i hvert fall. Men det blir veldig kjedelig å se på, men jeg tror ikke jeg gjør det. Men i hvert fall, tusen takk for det jeg så på. Og jeg skal legge den på YouTube i dag, så vi ses, gutta. Brofist!